Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. I morgen så har Bob Marley bursdag. Og den bursdagen skal jeg feire. Jeg skal da spise potetgull, drikke brus, se på Bob Marley. Høre på Bob Marley, se på via at jeg da skal se en konsert fra London, mener jeg, eller England, eller, ja, altså London, det er jo England, men jeg tror det, konserten er fra London i England, jeg er ikke sikker, men det er i hvert fall fra England, eller det er fra Rainbow Theater. Ja, uansett, ja. Og så skal jeg da se en sånn samling jeg har av Bob Marley, da. Med da videoer, som det følger også med en dokumentar. Men den har jeg ikke tenkt å se, da. Fordi der er det jo tatt med at han gikk bort, og det prøver jeg, og det er det, jeg synes ikke det passer seg når jeg skal feire bursdagen hans. Så da blir det jo ikke at jeg skal se den dokumentaren, da. Det er en dokumentar som følger med en sånn DVD som Bob Marley samling jeg har på DVD. Så følger jeg med en dokumentar som heter Time Will Tell. Men den skal jeg ikke se i morgen, men jeg skal se da en konsert av Bob Marley fra Rainbow Theater, og så skal jeg da, som jeg tror er fra London, England, London, jeg tror det, men jeg, ja, men i hvert fall, ja, men jeg tror det, jeg er ikke helt sikker, men og så skal jeg da se da en sånn, ja, videosamling da, sånn av Bob Marley, og så skal jeg da høre på Bob Marleys Legend-album. Ja, det ble Best of Bob Marley & The Wailers Legend, tror jeg det albumet heter. Jeg mener det heter, hvis jeg ikke husker helt, feil. Ja, nå skal jeg sette frem da, nå skal jeg ha på meg, jeg har et Bob Marley-armbånd som jeg skal ha på, og så skal jeg ha på sånn rasta hatt, eller sånn rasta lue, og så skal jeg sette frem en sånn en tom boks da, som jeg har hatt noe i da, men det har jeg drikket opp for lengst da, men det er bildet av Bob Marley utenpå, og så står det noe om det, husker jeg ikke, det står noe også på den boksen, det husker jeg ikke, men jeg skal få sette frem den boksen da, ja, på sette den på bordet, i tillegg til at jeg skal da sette frem potetgull og brus, og så skal jeg da hele brusen ha brusen i glass da. Jeg skal filme noe av feiringen, ikke hele da, men noe, ja. Ja, så det, jeg er ganske sikker på at det ble en veldig fin feiring. Hvor gammel Bob Marley hadde vært i morgen da? Han hadde vært i 70 år, ja. Han er født i 1945. Han er født 1945. Det er faren min nå. Faren min er født 17. november 1945. Bob Marley er født 6. februar 1945. Og faren min, han ville vært i 70 år, ja. Og det ville Bob Marley vært også. Og ja, så da, ja, kanskje 77 tror jeg Bob Marley ville vært i morgen, eller 78, eller ja, et eller annet sånt, jeg er ikke sikker, men i hvert fall i 70 år, ja. Ja, men selv om han ikke ble mer enn 36 år, så lever Bob Marley videre i musikken sin.
Og han blei født 6.2.1945. Ja. Og han lever videre i musikken sin. Det gjør han. Gjerne kommentere i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere som ser denne videoen har et forhold til Bob Marley. Om dere har, om du eller dere har en eller flere plater. Ja. Jeg vil gjerne vite da i kommentarfeltet under denne videoen. Ja. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.